Hvis noen lurte på medaljeutdelingen I sted, så var det jo selvfølgelig ikke Lavrans Soli som var oppe. De var så kjappe at de stilte med en stedfortreder. Det skal ikke stå tom plassen, for både gull og sølvvinner skal jo svømme I stafetten her. Og det bane 5, Lambertseter og Niksa Stojkovski som ikke overraskende har en solid føring. Niksa som imponerte voldsomt på 200 meter butterfly I formiddag uten å få godkjent. Og ut på 23.36 med beina I veggen. Da det langt nede på 22-tallet halvveis. Og han har nærmest følge av Marius Solas Rødland, som på full fart tilbake I norsk toppsvømming. 48.43 Niksa, 48.82 på Solot Rødland. Mikael Gutierrez-Irgens overtar for bergensene, mens Lambertseter har Armin Gullvinne på Rovic på denne etappen. Torbjørn Udjøs har tredje, Knut Oskar Skipperud avslutter. Bergen svømmeklubb har Sander Sivertsen, Håkon Lyntoget, Gulf Haugen. Oi, det skal bli spennende. Og det stadigvæk Lambertseter og oi, så den undervannsarbeidet til Porovic, som altså veksler om et lite øyeblikk med Torbjørn Udjøs. Og etappen til Porovic 50,40 og etappen til Gutierrez-Irgens 50,40. Det mulig? Ja, da det. Dødt løp. Og det stadig vekk Fabio Lambertseter og Torbjørn Udjøs som skal sende skippere av gårde på siste etappen. Håkon Wulff Haugen skal ut på BC-laget. Etappen til Sander Sivertsen 50,37 og 51,00 på Udjøs. Og så det spørsmål, og det jo knapt noe spørsmål, hva som skal skje I forhold til Håkon Wulff Haugen, som altså hadde 21,5 på stafetten I begynnelsen av sekvensen, og han raser fra Skipperud og Lambertseter, som imidlertid har sølv I lomma, så skal vi selvfølgelig først avvente hva dommerne sier. Håkon Wulff Haugen respektløsiteten over en kroppslengdesføring, og den norske rekorden 1970, den historie, så det griner. 3.18.45. Tjohei. Og så skal vi bare se hva dommerne gjør.